President, først vil jeg gjerne si at jeg gleder meg veldig til et godt samarbeid med deg, Kirsti, i arbeids- og sosialkomiteen. Og så, president, min første jobb som ung student i Oslo, det gikk gjennom et bemanningsbyrå. Jeg fikk arbeidserfaring, jeg fikk lønn, og jeg fikk en fot innenfor arbeidslivet. Det var også bra for min daværende arbeidsgiver å få hjelp til å rekruttere folk. Bergstø betegner ofte oss som kom inn i jobb på denne måten som løsarbeidere. Og i valgkampen, president, så besøkte jeg et lite selskap som heter Aktiv Bemanning i Kongsvinger i Innlandet. De bistår industrien i regionen med å skaffe viktig arbeidskraft. De hjelper folk inn i arbeid, og det beste av alt, de koster ikke samfunnet en krone. Det er bedriftene som betaler for en tjeneste de ønsker. Jeg spør derfor, anerkjenner representanten Bergstø at lokale bemanningsbyråer, slik som Aktiv Bemanning i Kongsvinger, kan ha en samfunnsnytte og hjelpe folk inn i arbeidslivet? Bergstø. President, og så jeg ser frem til godt samarbeid i komiteen. Og så skilles våre veier i synet på bemanningsbransjen, både sitt virke, form og funksjon. Fordi det er ikke bemanningsbransjen som skaper arbeidskraft. Og i stedet for at man har en offentlig arbeidsformidling som aktivt sørger for at uløste oppgaver møter ledige hender, og at dem inngår kontrakt og arbeidsavtale, så ser vi nå at det i alt for stor grad er en bemanningsbransje som nettopp er til hinder for den direkte ansettelsen. Enten den måtte være fast eller av midlertidig karakter. Og det er nettopp den faste ansettelsen direkte som fører til deltakelse i fellesskap, fagforeninger og kan sikre et trygt organisert arbeidsliv.